I dag skal arven handle om brygga i Tønsberg. Her er det masse unge mennesker som tilbringer mye tid og bruker masse penger. Men hadde det gått som politikerne ville på midten av 70-tallet, da hadde det ikke vært så mye som en dråpe alkohol her. Det hadde vært parkeringsplasser og en bensinstasjon. Inger-Lise Børgebo, nå går vi i et av de mest profilerte strøka i Tønsberg. Men det er ikke sånn historien kunne endt opp hvis folk hadde fått det som de ville. Ja, da hadde det bare vært parkeringsplasser og en svær, bra innkjøringsvei fra begge sider. Denne historien må vi finne ut av, for her står vi altså da i indrefileten av Tønsberg. Det kalles så. Ja. Og det er fullt av kulturminner her. Men det var ingen selvfølge at vi endte opp med det. Nei, kulturminner over og under bakken, for å si det sånn, ja. Nei, det var ingen selvfølge. Det var på nippet. Det var 5 på 12 før alt skulle rives her. Hvordan så det ut her på 60- og tidlig på 70-tallet? Nei, det var jo ganske lurvete, altså. Det var jo det, for å si det forsiktig. Og det var et sånt sted hvor man ble advart. Barna fikk ikke lov å gå hit ned. Men så var det noen da som så verdien i dette her, ikke sant? Og de ble etter hvert ganske mange. For dette her tilhører jo noen felles arv som vi er veldig stolte av etter hvert da. Men det var ikke noe stolthet her da. Hvem var det som, altså hva var argumentene for at dette her ikke trengte å være her? Ja, argumentene var at det var ikke byen verdig, det var rønner. Fattigdom og slum? Fattigdom og slum også. Folk bodde jo her også, og det var ikke noe moro. Det var dårlig bostandard. Man kan godt forstå det at noen synes at det her skal alt ned, og så skal nytt og moderne og godt, gode bad og vannklosetter og moderne komfort skal inn, for det fortjener menneskeheten. Ja. Og det gjør den jo. Ja, og bare det at den fortjente det litt andre steder enn akkurat her, for her er det ikke mye boliger da, i dette strøket hvor vi står nå. Men her har det vært gjort veldig mye sånn ut av for eksempel det vi ser her. Det var jo kjerna til Britanniagården. Da de begynte å rive den, så fant de jo dette her under. Ja. Så ett hus ble to, altså. For Britanniagården, den lå jo ikke her. Nei, Britanniagården er jo den som enda ligger der oppe, like oppe i høyet her. Ja, for den er flyttet hit. Nedre Langgate. Den gikk under motto Rule Britannia. På grunn av? At den skulle rulles over gata. Ok. Det hadde jo noe med hele samfunnsånden å gjøre, da. Det at man skulle bevare her, for noen så jo på det som en sånn overromantisk klisseri, ikke sant? Ja. At du kunne aldri bli noe ordentlig her, og det ville koste så vanvittig masse penger at det var ikke å tenke på engang. Men, så det lå et sånt økonomisk motiv bak det at det ville ikke lønne seg å ta vare på dette her? Det ville ikke lønne seg, og det var ikke byen verdig å ha en sånn slum, for det ble det etter hvert. Men dette argumentet med at det ikke lønner seg, det hører vi jo hele tiden. Mm. Det hører vi i dag også. Ja, ja, ja. Det er mye som ikke skal lønne seg her for de som utvikler. Ikke sant? Det er et sånt munnhell som brukes på veldig mye, og da kjapper de fleste igjen. For da tenker de fleste, ja, men det er nok helt riktig hvis noen kommer med påstand der, at det ikke lønner seg. Men da er det jo bare til å vise til dette her, da, ja, som har lønt seg som bare fy. Men hvis vi ser på denne byen, og tar dette som et bakteppe, hva skal vi si om utviklingen da? Har vi vært noe flinke i Tønsberg til å ta vare på kulturarven her? Det kunne selvsagt vært mye, mye flinkere. Og jeg ble så trøtt av det der utsagnet om nei, det er ikke gammelt nok. Det er bare vi tar hele røklet, ikke sant? Det har vært sagt om dette her også. Men ikke sant, da må jo ting få lov å bli gammelt også. Ja, våre barn, barnebarn og oldebarn må jo få lov å ha noe å bevare. Ja, var det sånn de levde? Var det sånn de hadde bryggene den gangen? Riktig. Liksom, vi må jo tenke generasjoner frem i tiden også, for å være Riktig. Litt stor på det. Mm. Inger-Lise, hva var det ja. Som fikk deg til å tenne så på dette prosjektet om å gå inn her og gjøre en jobb? To ord. Bevar byen. De gikk Høyre til valg på. Det tente meg og tenkte, dette vil jeg være med på. Jeg så rundt meg hvor mye som ble tatt, og ikke så mye som unødig ble tatt, fordi det var ikke bevaringsverdig, som noen sa, og da ble det mer ned.
Så bevar byen, det ble et godt motto. Det kan godt egentlig gjelde enda i visse sammenhenger. Ja, det går jo inn som en del av det etterkrigens Norge at man skulle bli moderne. Ja. Altså det var så forferdelig å ikke være moderne. Ja. Og det var vel mye som gikk tapt i den tanke eller den ideologien der. Ja, altså lå det så masse penger i det å rive og sette opp nytt også, ble det sagt i hvert fall. Jeg husker jeg lavet en større prosjektoppgave på det der den gangen jeg jobbet i Tønsbergs Blad. Og den hadde arbeidstitelen «Er du lønnsom i kveld?» Det var det jo. Det var flere som jobbet her på brygga som ville hatt det som motto, men det er kanskje en helt annen historie. Inge-Lise, når vi ser på plankartene for dette området her, hvordan hadde det sett ut her hvis det hadde gått som de foreslo? Ja, du har jo selv sett plankartene, og du ser at det her er lagt opp det brede innkjøringsvei og parkeringsplasser. Ikke sant? Det var det det var. Pluss noen betongbunkerser strødd rundt omkring. Og så den gamle trehusbebyggelsen, sjøfronten, eller hva jeg skal kalle det, den er tatt, den er da gjennom jorda. Ja. Og som sagt, det var 5 på 12 også. Ja. For her, planene lå klare, de. Ja, man på kartet, så er det altså da ingenting igjen av det vi kjenner ved Tønsberg, med Havari og Esmeralda og Harbor og Peppers og alle de bygningene, de skulle bare bort. Yes. Og her skulle det være parkering, ja. Og så skulle de lage et nybygg, og så skulle de legge bensinstasjon her nede, ja. Og så svære parkeringsplasser. Ja. Det hadde vært lekkert. Fremtidsvisjon à la carte, og da hadde Tønsberg vært møtested om sommeren, ikke sant? Hva hadde Tønsberg blitt? Ja, de hadde sittet i eksosen oppe i høyre her oppe da, antagelig. Ja, men det er jo ikke til å stikke under en stol at dette er blitt ansiktet. Dette er blitt ansiktet, og dette er antagelig etter hvert et av de viktigste turistmålene vi har her i byen. Og det kommer jo også lokalbefolkningen til gode, da. Men jeg husker også fra først på 70-årene, da var det når du gikk tur her nede, så var du alene omtrent. Altså, det var ikke mennesker her. Når de da fikk stoppa rivingene, da måtte dere i Høyre inngå et kompromiss med KrF. Ja, det var dette at det skulle være ikke skjenkes her nede. Ja, men... ja, det er ganske fantastisk når vi står her i dag. Ja, det er fantastisk når vi står her i dag og vet at Norges dyreste pils serveres her. Ja. Da hang det også igjen at dette var et sted som ikke var så trygt å gå på etter klokka om ettermiddagen, altså. Ja. Det var ikke... Men da, jeg har jo sett litt i disse reguleringsplanene her, og da, det er faktisk sånn at de måtte søke om dispensasjon for skjenking helt fram til 1996. Når vi går her og ser oss omkring, er du fornøyd med hvordan det er blitt her på brygga? Ja. Det har jo vært tider hvor jeg tenkte, å nei, ikke for mye av det der, for det blir for mye Disney. Det blir for mye pynt, og så tenker jeg på Børretsen, som jo sa at han måtte tørke seg på beina før han gikk ut i byen, for han syntes det ble så alt for fint her, alt for strigla, ja. Og alt for riktig, og alt for småsprossa, ikke sant? Men jeg synes for eksempel det vi står og ser på her, er veldig vellykket. Hva ellers? Ja, for den ljuger jo ikke på sin tid, vi ser jo at det er nytt. Ja, ja, ja. Arkitektene synes jo det er fryktelig gøy å tegne noe helt nytt som er dem selv, de. Ja, de tegner jo på hverandre i mange, mange tilfeller, synes jeg. Ja, vi har vel noen eksempler på det her i byen også? Ja, det er noe som er vellykket. Jeg har lyst til å være positiv på det i hvert fall. Og, ja. Og biblioteket er jo et lite eventyr. Ja. Men den der mastodonten som skal opp på Beirut-tomta, det er jo en ulykke for byen, synes jeg. Hvorfor synes du det om forslaget til nytt på rådhus? Hvorfor synes man ja eller nei? Hvorfor synes man positivt, negativt? Hvorfor? Det har jo noe med egne verdier og egen erfaring og sånn å gjøre. Se på hva de gjør i andre byer. De får ikke lov å sette opp som et klistermerke på en stolpe en gang. Roma og Barcelona, nå er jo det sånne signalbyer da, som det heter. Men allikevel. Når vi er turister, så synes vi for eksempel at både Roma og Barcelona er fantastiske byer. Ja, i gamle byene, ja. Ikke sant? For de tar vare på ting. Ja. Der får jo ikke arkitektene turne rundt som de vil og sette sin signatur og sin tid. Nei, gjør ikke det. Og da er vi veldig fornøyde med det, men her gjør vi det, og så lurer vi på hvorfor det er så stor forskjell på våre byer. Ja, våre byer og hunete folk. Byen bærer preget av at det har vært dårlig å gå
gode tider. Det var preget at det bygget sånn da, sånn da, sånn da, sånn da. Du kan lese det tilbake på husfasader og hvordan butikker og boligområder og sånn er utformet. Altså. Se for eksempel det torvet utenfor biblioteket i Storgaten. Der har du forskjellige, det er 5 eller 6 forskjellige byggeskikker rundt der, hvis du ser deg rundt. Ikke sant? Med alt fra bløtkakehuset, som det kalles, da vi handelsstand holder til. Og det synes jeg er et veldig klart og godt eklatant eksempel på arkitektur til enhver tid, altså. Med da biblioteket som stjerne. Mm. Man kan jo mene mye om det er fint at det alt skal kunne leses, at man skal gå rundt i en historiebok hvor alle tider har sine bygg. Mm. Men motsatsen av det er jo at dette er rot og kaos. Ja, ikke sant? Og der deler byen seg, tror jeg. Dette her har kjent som et flott myldrested utenfor kinoen, ikke sant? Og så var det også tenkt bensinstasjon her. Og her skulle det være en liten bensinstasjon. De hadde tenkt å rive hele kvartalet overfor Nedre Langgate og tette igjen Anders Madsens gate og lage stor parkeringsplass inni der også. Det var ikke noen betongblokker der også. Jo da. Ja. Ja, det hadde blitt fint. Ja, det hadde blitt kjempelekkert. Men er det noe vi kan lære av dette her, sånn når vi tenker oss om? Tiden er på bevarernes side, det tror jeg. Ja. Det her synes jeg faktisk, når jeg kikker meg om, er en av de koselige gatene. Ja, det er et nydelig gateløp her. Når vi har hørt denne historien her, så kan vi i hvert fall være enige om en ting. At i all den praten og iveren etter at ting skal lønne seg, så er i hvert fall dette kroneksempelet på det å ta vare på kulturarven, det har lønnet seg.